Let's go, girls. Det var skikkelig snekker nå. Livet her på Fjordane iblant kjipt. Vond mat og lukka drikkevann setter ditt liv i perspektiv. Yeah. Vi vet vi høres pessig ut, men det vårt navn. Vi sier det vi tenker, paviljongen vi på plass. Så ikke si imot, men iblant det bra. Når Selina tar salto, og Amalie faller av. Vi vil ha taco, pizza, spagetti og brus. Sleng på med tempotrening, så blir det ganske kult. Du kan vedde på at luen vil slå igjen og igjen. Så ikke prøv å løpe, Grete, det går bra. Vi henter dagen som slår litt vettig av. Du kan bytte humør Minni om du vil, vi får det nok til. Slik som vi vil, vi får det til. Vi har allerede funnet ut hvordan vi skal slå. Sylvia i Grand Prix, paviljongen på plass. Anne-Frid vil nok hjelpe med litt økonomisk støtte. Hvis vi ikke har Ingrid, bil med plass til alkohol. Vi kommer til å slå Mona rett ned, for uten svenske hjelp blir det ingen sløyfer. Selv om vi står og synger denne sangen, Frida i gang. Hun lager planer hjemme i Zoom, for paviljongen dette gikk jo som smurt. Tony aner ingenting om hva vi har tenkt til. Som vi vil, vi får det til. Og får vi trøbbel med Mona, vil vi søke Anja. Vi må luske rundt sirkus, vi må unngå Siri. Men mellomtiden må vi nøye oss med det tilgjengelige. Vi har litt underholdning i hverdagen. Vi har Anne-Frid med milkshake-rydning. Vi har Dagmund som ikke sier noen ting. Vi har Melindas faste fall, og Mona tenker av. Og vi har Rai, veldig raske Rai. Og vi vet og innherding planlysing. Ja, nå det litt sjarmerende. Ja, jeg vil ikke ha bare noe uansett. Vi flikker jo.